Nå har dere vært her på Holmsbø i 7 uker. Utseendet deres har forandret seg veldig mye. Dere nysgjerrig på å se hvordan det ser ut? Ja. Romina, du først. Hey. Kom hit. Respekt. Ja. Gleder meg til å se. Vi tar en titt, da. Oi! Ja. Jeg hadde en bulk over rumpa. Den bort. Ryggen min ikke så feil lenger. Den var jo helt inn sånn. Men vi har jo mål. Vi behøver rundt denne verden for 120. Så det tidligere målet ditt var 139. Å liksom få se at man har gått ned 20 cm rundt på magen, det har veldig mye å si. Det vi kan gjøre er jo å sammenligne. Bli liksom nærmere i magen og tenker, herregud, det her, nå kommer jeg til å se noe liksom forandring og se hvor det har skjedd ting. Klar? Ja. Ferdig. Se. Herregud! Er det meg? Det er gamle deg. Å, fy faen. Det så ut som jeg bare hovna opp. Og jeg synes jeg bare så helt... Det var helt forferdelig egentlig å se. Så skal jeg aldri bli igjen. Fy faen. Bra. Det er min her.